Ukens treningstips blir presentert av Intersport Ålesund. Vekas treningsøvelse en øvelse som vi kaller face pull. Som navnet tilsier, så er det en øvelse der vi skal trekke mot ansiktet. Og dette er en øvelse som er en holdningsskapende øvelse, og også en forebyggende øvelse mot smerte i skuldrene. I dagens samfunn jobber vi mye på fremsiden av overkroppen. Når vi sitter på PC, når vi kjører bil, eller når vi er ute og sykler på en sykkel. Jeg skal nå demonstrere hvordan vi trener face pull. Når vi trener face pull, så er det muskulaturen på baksiden av skuldre og overdel av rygg som jobber. Dette er med på å forebygge en fremoverlutende holdning, og vi retter oss mer opp. Vanlig feil når vi folk kjører face pull, det er at de trekker mot brystet. Det er ikke en chest pull, men det er en face pull. En annen feil som også blir gjort, det er at folk har trensa for langt nede, og dermed får et drag fram og ned, så er med på å motvirke rotasjonen som vi skal ha når vi gjør øvelsen. Så det første vi gjør, det er å feste trensa høyt oppe, ta et tau. Vi skal ha et nøytralt grep, la tauet hvile mellom tommel og pekefinger. Ta oss et godt steg bak, ene foten framfor den andre. Hofta skal stå rett imot trinsa. Og her er det også viktig å stabilisere godt med overkropp, så ikke vi står som en sekk, men at vi reiser oss godt opp, fram med brystkassa, og så trekker vi albuene ut, mens vi samtidig roterer med armene utover. Og det vi skal tenke på, det er ikke albuene vi skal få mest mulig bak, men vi skal prøve å la armene slå albuene, sånn at vi får en god rotasjon bakover. Så her må vi legge egoet til side, gå ned på vektene, sånn at vi klarer å utføre øvelsen korrekt. Det er også en fordel å ta et godt steg bakover før vi begynner på denne øvelsen, sånn at ikke vektene slår ihop hver gang vi strekker oss fram. Et steg bak, sånn at vi har en god strekk, og vi får jobbe i hele lengden med god motstand. Dette her er en øvelse som ikke bare er forebyggende, men det er også en øvelse som kan være med på å trenes opp igjen etter skade av ulike art på skuldrene. Ukens treningstips ble presentert av Intersport Ålesund.